mann. Jeg heter Per Arne Strengerud. Jeg driver og samler inn penger, du. Jeg hjelper russ og idrettslag og nonner. Jeg ordner med dør til dør aksjoner og håver inn hauger av millioner, for folk betaler avlat så det manner. Ja, jeg gir alle en mulighet til å kjøpe seg bedre samvittighet, så vi kan holde forbruket vårt oppe. Vi eter oss feite uten plunder og trimmer i vekk av kosmetiske grunner. Det er ingen grunn til at dette her skal stoppe. Og samle inn mitt levebrød. Jeg blir som speider på Hamla grøn. Og har jeg hele Norge her som kunder. Det er African Aid og Fashion Aid, Olympic Aid og Namdars Aid. Og jeg er klar for stadig nye runder. Vi sender ut unger som står der og fryser med bøssa i hånda og hoster og nyser, for ingen kan si nei til slike unger. På TV sender vi fjernsynsfilmer fra steder det står nok så dårlig til med, for ingen orker se på slik en hunger. Men jeg får mat, og du får mat, og han får mat, og hun får mat. Det blir TV-finale i konserthuset, der kommer artistene skal du se, og støtter opp og lar seg villig bruke. Det ingen snakker det spøtt om, det er at andres nød blir egen PR når alle slipper plate samme uke. Her hjemme gir vi av hjertens lyst og fylker oss til kjempedyst og sitter klar med pengepungen åpen. Men i Afrika tar soldatene maten og skyter på dem som helst skulle ha den, og ingen vet hvordan de får seg våpen. Men nå må jeg slutte å filosofere, for ellers så blir ikke samlet inn mer. Da kan jeg like gjerne gå på loffen. Jeg er bare Per Arne Strengerud som driver og samler inn penger, du, og er kjempeklar for neste katastrofen.